Men han gikk bra. Han gikk veldig bra, jo. Vi skal ha med å drikke, så skal vi gå litt. Jeg ser dumme deg, da. Det er alt for fort. Det er 11 i dag. Nummer 8 ble Hellebekken Starlight og Unni Nesje. Og som siste premiert i denne klassen, nummer 9, skal vi ha Snefs Petit Gigante og Tina Andrea Trons. Gratulerer til alle premievinnere. En stor applaus til dere.